Om noen gir deg kritikk eller ber deg om å rette på noe, stopp opp og minn deg selv på å være rolig. Ja, se her ja. Jeg ser du jobber bra. Men du, oppgave 7. Jeg ser et par feil her. Ta viskelæret, visk ut og gjør oppgaven en gang til. Nei! Nå skal vi se hva de ulike personene tenker i denne situasjonen. Jeg blir så sur når folk sier jeg gjør feil, og så må jeg gjøre oppgaven om igjen. Hun må lære seg å rette på feil. Holder hun seg rolig, vil hun bli fortere ferdig med oppgaven. La oss se hvordan dette burde blitt gjort. Se her ja, du jobber bra. Men du, se oppgave 7. Der har du gjort en feil. Åja, hva da? Ser du, det er egentlig en minusoppgave, og så har du plusser. Åja. Mhm. Ta viskelæret og visk ut og gjør oppgaven en gang til. Ok. Kjempebra. Så husk, om du aksepterer kritikk, kan du føre til at du lærer noe nytt.